Jeg skal vise dere hvordan man kan redusere klimagassutslippene med 30-40% i tidlig fase, bare ved å se hvordan vi kan planlegge byen på en klimasmart måte. Og det case vi skal gå, ta utgangspunkt i landbrukskvartalet, som vi utvikler sammen med Vedal og Norges Bondelag. Kvartalet ligger ganske sentralt i Oslo sentrum på Grønland, med gode forbindelser til Oslo S. Og også har potensial til å knytte byen sammen med Tøyen, Grønland, Gardermoen og Nye Sørenga, med å styrke forbindelser for gående og syklende og overgang til kollektivtrafikk. Når vi går løs på et byutviklingsprosjekt som dette her, så er det alltid flere alternativer for hvordan vi kan utvikle byen. Og det er ikke noe dramatikk i dette her. Vi har foreslått et ganske ambisiøst alternativ, det er vi ærlige på. Så har plan- og bygningsetaten og byantikvaren sine alternativer for hvordan de ser for seg at byen kan utvikles. Det er forskjellige funksjoner, det er forskjellige arealer, det er forskjellige grad av styrking av transportmønstret. Og en av våre utfordringer når vi har forskjellige alternativer, er liksom, hvordan skal vi vurdere disse mot hverandre. Og da har vi tatt utgangspunkt i Oslos klimamål. Så ser vi det at Oslo er ambisiøs og vil redusere utslippene, og da er spørsmålet vårt, hva er den mest klimamessige, beste utviklingsbanen for landbrukskvartalet? Dette har vi arbeidet gjort med støtte fra Enova på 1 million kroner, og også et samarbeid vi også har gjort sammen med FutureBuilt i Oslo kommune. Og sammen med FutureBuilt har vi utviklet et kvalitetsprogram som sier noe om hva slags kvaliteter vi skal bygge kvartalet med. Vi skal bygge passivhusnivå når vi bygger nytt. Vi skal bygge rehabilitere til lave energistandard. Vi skal bygge lokal energiforsyning og utnytte fornybare energikilder. Vi skal ha en byutvikling som er basert på sykkel og gange, med gode forbindelser til kollektivtransport. Ladestasjoner for elbiler er en selvfølgelighet. Materialer. Vi skal gjenbruke mye materialer, stor grad av gjenbruk. Vi skal ha utstrakt bruk av klimavennlige materialer som tre og lavkarbonbetong. Og vi skal også ha klimabudsjetter for hvert utbyggingstrinn, slik at vi vet at vi når de målene vi har satt oss i prosjektet når vi bygger det. Men hvordan er det vi vurderer de alternative utviklingsalternativene i et byområde for å finne ut hvordan kan byen bli mest klimavennlig? Det er jo en ganske komplisert regneøvelse, men det vi har tatt utgangspunkt i er hva slags funksjoner er det alle disse alternativene skal dekke opp. Vi har referansealternativet, som er dagens bygningsmasse, som skal sammenlignes med de tre reguleringsalternativene. Og for å kunne vurdere disse mot hverandre, så må vi lage en funksjonell enhet, det vil si en felles funksjon. Alle disse utbyggingsalternativene skal kunne dekke opp, enten via utvikling i kvartalet, eller andre steder i byen i Oslo og Akershus. For det, vi legger til grunn at Oslo trenger arealer. Det er en viktig premiss i analysen. Så gitt at byen vokser, så er beslutningen om hvordan vi bygger og hvor vi bygger, det blir viktig. Så referansealternativet her sånn, med liten grad av utvikling i kvartalet, der det er masse nybygging utenfor ellers i Oslo og Akershus. Planalternativ 1 er det som vi har foreslått, hvor vi ønsker å ha en høy konsentrasjon i dette kvartalet, med lite nybygging da, i resten av byen, som er vist på figuren her sånn. Noe må vi ha for å oppfylle den samme funksjonen som de andre alternativene. Resultatene fra analysen er jo egentlig ikke så overraskende. Når vi sier at vi for alle de planalternativene som er under vurdering, så skal vi bygge klimavennlig, vi skal bygge energieffektivt, og vi skal ha en klimavennlig materialbruk. Men analysen viser også det at ved å planlegge for en klimavennlig byutvikling i starten, så kan vi redusere da med inntil 40% utslipp. På dette alternativet, men også utslippsreduksjoner på de andre alternativene, men i noe mindre grad. Og det er jo heller ikke overraskende at vi får til dette her når vi ligger såpass tett på et stort kollektivknutepunkt.
Og her et eksempel på hvordan vi ser for oss å styrke forbindelse for, for gående og syklende i byen. Ved å lage slisser i bygningsmassen, invitere inn og skape attraktive områder som folk kan bevege seg i og gjennom. Så vi litt på av faglig nysgjerrighet, hva slags tiltak er det som bidrar da, hvis vi ser på referansealternativet vårt, det vil si at vi lar kvartalet være som det er, kontra det vi ønsker å bygge. Og da ser vi jo ikke overraskende at energi er veldig viktig, at vi bygger energieffektivt og rehabiliterer til lavere energistandard er et viktig grep. Vi er litt overrasket over at transport ikke bidrar så mye når vi sammenligner disse alternativene. Og veldig overrasket at gjenbruk av bygningsmasse og materialer, også klimavennlige materialer, ikke bidrar i så stor grad som man kanskje hadde trodd. Men dette er en vurdering som vi har tre ulike utviklingsbaner, egentlig fire ulike utviklingsbaner for et kvartal. Vurderingen ville jo blitt helt annerledes hvis vi sier at vi har 10 000 kvadratmeter kontorbygg. Vi ønsker 12 000. Skal vi rive det og bygge et nytt på 12 000, eller skal vi bygge på 2 000 kvadratmeter? Det er ikke den type vurdering vi gjør her. Der ville nok materialbruk og gjenbruk av bygg hatt en større effekt. Men i dette tilfellet så viser analysen dette her. Og det er ikke vi som har gjort analysen, det er Asplan Viak. Så de er sikkert tilgjengelige for spørsmål hvis det er noen som vil grave i analysen. Og dette her er hvordan vi ser for oss at vi kan skape omgivelser med bruk av tre som klimavennlige materialer og skape samlingsplasser for beboere og nabolag. Også her kombinasjon av gamle bygg, nye bygg og tre som materialer. Takk for meg.